Åh, dette her så ut som starten på God of War. Åh, ok, greit. Åh, det er dette fjell. Oi, ok, nå skjer det. Dette er demons. Dette er demons i Japan. Ja, se her. Her er the troops, ikke sant? Fordi det kommer til å skje en stor war. Det der er meg, hovedpersonen. Åh, de skyter. Åh, de bruker buer. Åh, her er hester. Der er spyd. Åh, dette går litt for fort, henne. Oi, se på han her. Det var mange kassestjerner. Han der bruker noe magic, noe jutsu-greier. Der er meg. Hvem er jeg redder der? Nei, nå, dette går veldig for fort. Men jeg tenker tilbake, ikke sant? Det var så mye lettere før. Oi. Hvem er dette? Å, det var steinen min. Å, se jeg dreper de... Nei, dette er vanlig for... Der er en demon. Se jeg dreper demons. Å, og jeg er på forskjellige steder i Japan. Kaster den bort, dreper den de... Å, kutta den demon i to. Dette er mine companions, The Avengers. Se på oss, vi skal ta over dette landet vi. Bort med deg, Flames. Åh, slow motion. Ja, det var jo Hanzo fra Overwatch. Neo. Nei, men hello, og velkommen til Nick spiller Neo, eller Samurai Souls. Det er et veldig likt, hvis du har spilt Dark Souls eller Bloodborne, veldig likt gameplay tydeligvis, men det satt i Japan. Og det tullballet vi så på starten, det var intron til spillet, hvor vi kunne liksom, vi fikk et innblikk av hva dette spillet handler om, og nei, nå tror jeg intron starter igjen. Nei. Så vi så at i Japan, shit is going down, det er fullt av dæmoner, og det er bare én person som kan fikse det, og det er meg da. Og vanligvis hadde vi nå hatt et klipp av meg, hvor jeg sier, ja, men vet du hva, da hopper vi inn i Neo. Men kameraet mitt er litt, ja, vi kan si dårlig. Det fusker litt, grann, så jeg får ikke brukt det her. Men i hvert fall, dette her er Neo, og dette her er William. Jeg har fått en sånn fin seilelue. Jeg har spilt det allerede, da, fordi jeg har ikke lyst til å spoile starten. Jeg vil jo ikke spoile hvorfor William har dratt til Japan, og hvorfor ting ser ut til å gå så dårlig her. Ok, så det jeg har da, er at jeg har dette sverdet her, som er et lynsverd, og så har jeg dette spydet her, som er et vanlig spyd. Der har vi et shrine, som egentlig da er bonfire, hvis du har spilt Dark Souls. Så jeg ber vi til det, så får jeg litt souls, eller amrita tror jeg det heter. Ja, så kan jeg gjøre ting, levele opp og change guardian spirit og alt det der. Fordi akkurat som souls-spillene, så er dette et ganske vanskelig spill. Men, det går litt greiere nå da, fordi dette er den første banen, og jeg har litt bedre gear enn det du egentlig skal ha her, bare for å vise hvordan ting fungerer. Fordi nederst til høyre, så står det, der er det bildet av fire forskjellige personer, ikke sant? I hvert fall... Fire forskjellige Williams. Fordi nede til høyre, det symboliserer hvilken stance jeg har med våpenet. Nå ser du at jeg har den stansen som er nede, og det vil si at jeg har veldig raske angrep. Bruker ikke så mye stamina øverste venstre der, eller ki som det heter. Men det skader ikke like mye. Så har vi middle stance, som er, ja, middle damage, middle hastighet. Jeg kan altså blokke litt bedre. Og så har vi høy stance, som da er veldig treg, men skader vanvittig mye mer. Mens den fjerde stansen, da bare putter vi tilbake våpenet. Og jeg kan si med en gang at jeg bare elsker det spillet her. Gameplay her er, tror jeg nesten å si at det er bedre enn Dark Souls. Ja, det er kanskje litt tidlig å si, men jeg bare elsker hvor komplisert det er med disse stansene, fordi du bruker light stance, ikke sant? Se, for eksempel light stance for å dodge, og så må du skifte til heavy stance for å så angripe. Så her har vi en stakkarskar, ikke sant? Han ser på oss. Hvis jeg er her, ikke sant? Så bruker jeg light stance for å dodge, og så bytter jeg til heavy stance for å angripe, ikke sant? Så du må bytte mellom stance. Alt handler om at du ikke har noen dumme bevegelser, ikke sant? Alle bevegelsene må være riktige, slik at du kan bruke mest mulig stamina til å gjøre mest mulig skade. Og det du også ser er at under livet hans, så er det stamina hans. Fordi veldig mye med det spillet... Hallo? Hello? Der da, veldig mye med det spillet handler om at du må lese hvor fienden har våpenet sitt, ikke sant? Fordi han har også heavy, ja, low, medium og heavy stance. Så det der er det heavy stance? Nei, det er vel kanskje medium stance. Så du må lese det, og så kan du også se hvor mye stamina fienden har til hver tid. Og det må du også klare å utnytte, da. Så jeg vil ikke kalle det her en Dark Souls-klone som, åh, han har et spyd! Men det har jeg også. Jeg vil ikke kalle det her en Dark Souls-klone som alle liker å plutselig kalle det. En klone betyr at det er likt! Sånn har jeg spyd, ikke sant? Så da jeg bruker heavy stance. Heavy range! Wow! Hadde ikke en sjans. Oi, å, jeg så deg, jeg. Stakkars. Så er det litt sånn gøy, fordi du får det ultimate satisfaction når du får drept folk, ikke sant? Fordi de mister jo alt da. Alt av armer og bein, og han er to stykker. Ja, jeg løper rett inn den. Det går helt fint. Han der har ikke noe med stamina. Og så bommet jeg, det var dumt. Stamina! Han bommet igjen, ok, greit. Ikke noe for deg. Forsvant hodet ditt. Så da kan vi prøve å bare kutte. Ingenting igjen.
Og nå som jeg da har vist litt av hva, hvordan gameplayet til Nio er, så kan jeg gå til de litt mer vanskeligere stedene i spillet. Så da setter vi bord to åpne sånn. Yeah. Sånn vet, da er vi på et annet område med enda sterkere enemies. Og det oppdraget her, så sier de at det er en demon som befinner seg på disse bruene. I hvert fall enten en demon, eller et ghost, eller en entity som beseirer folk her og tar våpenet deres. Og det er han vi skal ta ut. Så da tar vi... Har jeg riktig våpen? Det er spyd? Nei. Ok, jeg har sverd. Så, ok, let's go. Der er det et eller annet. Ok. Det vil si at det er en demon. Fordi det er det bare dæmonene som har den zonen der. Der er den der. Ok, Brosef. La oss slåss. Åh, han har bue. Ok, greit. Startet allerede der. Åh, hør på den musikken. Dette er en episk fight. Ok. Det var et... Da begynner jeg å angripe først. Han holder skjoldet oppe, holdt jeg på å si. Han blokkerer meg også. Kom igjen. Åh! Ja! Åh, shit. Åh, ok. Ja, men nå har han nesten ikke noe stemmen igjen. Sånn, og da kan jeg... Det er det som skjer når du ikke har noe stamina igjen. Du kan dytte han ned og ta et sånn veldig sterkt angrep, men han mistet jo nesten ikke noe liv, da. Nei, han er ikke en demon. Han er jo en vanlig person. En vanlig, veldig stor person. Åh, hva er han gjør der? Åh, han fikk en buff av noe slag. Han ser ut til å være både raskere og sterkere. Better, faster, stronger. Oi. Åh, nei, nå kan jeg med stamina. Åh, nei, er det der? Åh. Ja, ok. For det så du det at... Jeg hadde ikke noe med stamina, og da kan han gjøre akkurat det samme på meg som det jeg gjorde på hans da. Ok, Slubbert, vi prøver det her en gang til. Jeg ser at graven min er der borte. Det du også kan se er at jeg har et sånn lite dyr som venter på meg, fordi du har noe som heter Spirits i det spillet her. Mens Midden Spirit er en liten dog, som er en lyndog, så jeg får bonus lyndamage og alt det der. Så sverdet mitt er jo mye sterkere enn det vanligvis er. Sånn, da kommer han her. Jeg bokker den. Åh, jeg tar den der. Sånn, ja. Kom igjen, der da! Dett ned! Trekant, sånn vet! Der fikk jeg inn en skikkelig fulltreffer. Den øksa hans er ufattelig sterk. Sånn, ja. Men jeg ser at jeg bytter mellom forskjellige stance. Jeg bruker low stance for å dodge, og han bruker bue. Og så bruker jeg heavy stance for å angripe han, når han er ferdig med... Åh, shit! Ferdig med bevegelsene sine. Der. Nei, nå gjør du den der boost-graden din. Den skal ikke du få lov til å bruke. Ja! Ikke noe buegreier på deg. Nei. Hå, det er så fast, men det flyter så bra, det gameplay her. Da er det bak meg. Åh, det var noe bak meg. Påkaller enemies, ei. Dette er vanlige demons. Nei, dette. Dette var jeg ikke helt forberedt på, skjønner jeg. Hå. Sånn, jeg treffet deg med spydet. Sånn. Sju! Sånn da! Der vet, det er den jeg lengter etter. Da vet jeg at du ikke kan gjøre så mye etter angrepet. Der ja, gjør den som feil igjen, høy! Nå har ikke du så mye stemme da. Sånn vet. Og så stykker vi! Shit, han der var ikke. Men han har ikke så mye liv igjen da. Nei! Oh! Mission complete! Daven, skal vi se. Tashigama Machok. Hodo Satoshi. Og en Genji Armor. Ja, fordi det er veldig mye loot i det spillet her. Se her, rewards. 13.000 coins og sånn der... Sånn, ikke souls. Amrita. Men skal vi se, View Country Map. Her ser vi Japan. The Kinki Region. Gyoku Region. Fordi det er en jeg har spart som jeg vil slå. Skal vi se. Den der? Nei. Nei. Er det der? Nei. Nei. Hvor er den der? Der! Invasion from the War of the West, når det står Mission Level 27. Jeg er i ganske mye høyere level enn 27, men holy crap, dette er en skikkelig bossfight. Å, der er fint. Ja, der står den der borte. Se på solnedgangen i The Fields of Green. Nei, Fields of Green. Fields of Korn. Hva er den her? Det her, hva er det heter? Han var i demon til spillet, og han er fryktelig vanskelig. Det er derfor han er valgfri. Han er ikke en du må slåss mot, men... Det er en challenge, ikke sant? Så vi prøver. Ok, kompis. Finally, a true test of skill. Indeed. Ok. Han tror jeg har det samme sverd som meg. At det er sånn... Ok, vi starter allerede der. La oss slåss, mister. Ah, den klarte jeg ikke helt å dodge. Ok, greit. Ah, ja. Det skal ikke så mye mer til det der. Fred from this moment. Ok, greit. Forsøk nummer to. Se at det var der borte. Find a true test of skill. Ok, greit. Jeg henter min demon. Eller min spirit.
Åh, den tok han ikke i sted, men jeg fikk noen free hits. Der er demonen hans. Dodger vi den. Åh, han kommer der! Det går fint. I have the... Åh, nei! Jeg skulle si at jeg hadde the upper hand, men han har ikke så mye stamina. Hvis jeg klarer å ødelegge... Der ja! Nei, bomma jeg! Sånn, vet! Ok, bro. Mistet halve livet. Vi drikker litt. Han kommer her. Sånn. Jeg har ikke helt lyst til å bruke heavy-angrep på han her, skjønner jeg, for han er mye raskere enn andre. Prøver. Nei, han dodger meg en gang. Men han har ikke så mye stamina igjen. Kom igjen. Der, vet. Feel the true might of the spirit of lightning. Åh! Nei, ikke prøv der. Ok, så han har mer lightning på stedet sitt, derfor er det han prøver å si. Åh, ja. Slutt nå. Drikker vi. Åh, han kommer der! Åh, ok. Ikke noe stamina. What? Jeg trodde du skulle... Ah! Stikker jeg med sverdet. I'm not finished yet. Skal bare mangle det, tenker jeg. Åh, dumt av meg. Jeg skulle jo hoppe mot den. Gå tilbake. Nei! Ikke! Sånn. Den var fin dodge. Sånn, kom igjen her. Hvis jeg treffer... Åh, gud, det angrepet der, ass. Vent, ikke noe stamina. Jo, han fikk tilbake. Ok, der, men ikke noe stamina. Der, sånn. Og så stikker jeg der. Greit, og så går vi litt tilbake. Sånn. Der. Ok, halvveis. Nei, oh nei. Åh, shit, tilbake. Og så bruker han bua. Jeg må heale. Åh, jeg så han skulle ta det angrep til. Men jeg klarer å stoppe det. Der. Trekant. Ok, litt til nå. Nei. Ta den! Jeg må ikke bli for glad, du! Ok. Dette er det verste, liksom, tilfellet, ikke sant? Du blir for glad, du! Åh, jeg har bommet! Du ser at han har litt liv igjen, ikke sant? Og da blir du overconfident. Der! Kom igjen! Trekant! Fuck you! Mission complete! Senju Taichi. Brawler's armor. Halla, kompis. Går det bra? Ja, at du lever enda, det er en sånn search skill. Det var veldig fin at du har der. In your blade, I feel I have glimpsed your soul. Det var litt av en fight. Skal vi se, reward. Jeg fikk en... Jeg fikk litt hår. Og en stein. Men da kan vi ta et oppdrag som jeg ikke har gjort, og det er... Falling snow. Hva er det det står her? How strange to see snow falling in June. Det er strange indeed. We must do something before the capital completely freezes over. The cold is coming from Honoji Temple. Rumor also has it that a woman's cries echo from the structure every night. Will you look into it, William? Hell yeah. Det har satt veldig mye av historien er egentlig at folk spør deg om du kan dra til forskjellige steder i Japan for å fikse på ting. Og, altså, du sier jo ikke nei da. Ok, da er vi litt kaldere strøk, og jeg har kledd meg for the occasion. Ser vi at vi har en shrine her som jeg kan be til, for det er mitt checkpoint. Og ser vi disse grønne smurfene, hva er det det heter? Det heter... Okono... Nei, hva heter det står her? Det heter... Kodama! Ok, så jeg må da finne denne dama som driver og skriker in the night. Hva er det der for? Curse da... Oi, der har vi en kar allerede. Han er en demon. No biggie. Slå! Hoppangrep, og da kutter vi! Sånn, vet. Men... The ice itself seems to be encased in some strange kind of energy. Will you know something if we trace it back to its source? Ok, så vi må finne the source. The source, ok. Dette stedet. Det ser så fint ut om sommeren. Promise. Oi, regrets, grief, bitter emotions of countless dead are swirling throughout this area. That's not good. Her har vi loot. Spirit stone. Åja, da har vi en sånn flammespirit igjen, og da får jeg... Oi, der har vi en vannspirit igjen. Jeg får jo det de er, ikke sant, på sverdet mitt. Så de er vann av vann, da fikk jeg vann på sverdet. Ok, her har vi en demon. Åja, så her da. Men nå kan jeg bruke, eller vise frem. Living weapon, spirit animals. Take this. The power of lightning. Nå skader jeg mye, mye mer, og jeg tåler mye mer også. Ok. Det er så mye jeg kunne vise frem av det. Det er mitt superangrep, ikke sant? Skader latterlig mye. Hvis det er halve livet, så jeg kan fullføre resten nå.
Sånn, altså, trekantangrep. Du og den tunga. Men du ser at det, han er litt stønn, ikke sant? Han har fått paralyzed hvis han har spilt Pokémon. Jeg traff han så mye med lyn. Dodger den klarte jeg ikke, men dreper han likevel. Bort med huet hans. Don't think a moment that my grudge will end here. Sånn, og da drikker vi litt grann, for han skadet ganske mye. Oi, vent, der har vi en smurf. Hei, lille smurf. Ja, Kodama. Gå tilbake til shrine. For da oppgraderer jeg shrine. Da kan jeg få flere sånne... Vent, der er det en shrine. Nice, nice. Kom igjen, skyt. Ja, can't hit me. Ok. Jeg visste ikke at du hadde venner. Som også kan kaste ting. Jeg har en kanon. Da! Ok. Trenger ikke å bruke den. Oi, jeg klarer å stønne den. Stikker han der. Det skjer av og til, jeg vet. Du treffer akkurat riktig, og da mister han all stamina sin. Ja, slå, sånn, ja. Ja, sånn, ja. Da treffer vi med heavy. Og... Boom! Sånn, og så heavy en gang til. Så kan jeg fjerne det området her, hvis jeg klarer å... Få tilbake stamina akkurat riktig, for det er også en ting jeg glemte å si, men jeg klarer å... Der, ja, fikk tatt den. Hvis du ser det grønne på min grønne stamina, hvis jeg gjør mange angrep samtidig, og trykker på R1 i det jeg får fullt her, så kan jeg få tilbake mye av stamina. Ok, buedud. Her har vi den der isen igjen. Og en spirit. Get out of here. No more butterflies. What an unusual Eldrin twist. Det ødelegger isen sikkert. Så her da, nå er det bare kjedelig is. Som jeg kan ødelegge. Der ja. Her har vi en sånn zone. Hva? Ok. Jeg synes jeg har hørt et eller annet. Jo, han der er fæl. Han, husker du den der store tunge? Akkurat det jeg ikke ville at han skulle gjøre. Akkurat den tunge dæmonen i sted. Det er han her. Han blir en veldig stor tunge dæmon hvis han fortsetter å... Crap, hvis han fortsetter å treffe meg med... Nei, stopp det der. Ok, greit, vi går ut igjen. Ok, bomma litt på den der, men det går fint. Kutter deg igjen. Du er så treg, vet. Og så slår du en gang til. Ja, der da. Han slår bare to ganger, så da kan jeg angripe. Og en gang til. Nei, ok. Sånn, og en gang til. Der da. Whoop, sånn. Og så, boom! Shabam! Jeg har jo ikke en sjanse der. Men hva var det som var her? Åh, her er det en demon. Demon, så hvis jeg... Hva, enda en? Ok. Jeg knuste broren din. Oi, ok, han traff på ett slag, og da mistet jeg halve livet. Det er... Same procedure. Kutter jeg der igjen. Åh, ok, nei, tilbake. Og så ser jeg at jeg har veldig lite liv nå, så det er best å fylle opp. Ja, det var helt klart lurt at jeg gjorde det. Åh, ok. Belly flop. Åh, han er stønnet! Bort med deg! Oi, hva er det her? Enda en nice lady. Nice lady, enda en ice lady. Skal vi se om jeg får skuta. Nei, vent. Stryk det, jeg skal bruke rifle. Take this! Kabam! Det skadet ikke så mye som jeg trodde det skulle gjøre. Men det går lett! Åh, ok. Du utnyttet kameraet litt der. Det går fint. Dett ned. Sånn. Og så fortsetter vi. Kan jeg hoppe? Ja, hva skjønner du? Jakar. Der har vi en demon. Jeg har ikke lyst til å slåss. Ok, greit. Ta den. Og den. Og den. Åh, nei. Nei! Nei! Det er sånn en feil kan ødelegge alt sammen. Hvor er han her? Han er her borte, tenker jeg. Ja, der er han der, hva? Ok, da prøver vi kanon på deg denne gangen. Hva vil jeg si? Gult, at jeg er for langt unna. Litt nærmere nå. Der da! Boom! Nei, skadet ikke så veldig mye mer. Hopp, sånn. Ain't gonna work, og så ser jeg... Åh, mine spirits venter på meg der borte. Få bare hun her uten. Ja, nå er hun stønna. Du er paralyzed, du har spilt Pokémon, du er det som skjer. Du kan ikke angripe før meg. Nei, du kunne ikke angripe før meg. Der er mine demons. Demons igjen, der er mine spirits. Ok, kompis. No mercy. Sånn, ja. Du har ikke noe stamina. That's my time to strike.
Åh, oh, shit. Åh, oh, ok. Uff, meg holdt jeg på å dø en gang til. Drikk. Vær forsiktig med han der, han tar jo stamina min med en gang. Dette så veldig boss battle ut, for å si det sånn. Åh, er dette her The Fortress som alle snakker om? Ok. Open the door. Dette er boss, vet. Ja, da er cutscene. Dette er boss. Der er han der. Hun var fin. Det er hun som lager det. Ja, den burde jeg egentlig kanskje skjønt. Hun ser jo faktisk ikke. I haven't had a visitor for a long time. It's been boring. Oi, ja. Kan se hvorfor. Se her da. Ice make. Come. Ok. Yukiana. Ok. Åh! Ok. Det var range. Nei, Yukiona. Kom igjen. Jeg har ikke slått på deg før. Åh, ok, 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 ok. Så hun har noe sånt. Tilbake, tilbake, tilbake. Det er bare... Huh. Hun tappet jo med en gang. Jeg visste jo ikke hva jeg skulle gjøre. Ok, Yukiona. Runde nummer to. Bare henter jeg min spil. Åh, ok. Ro deg ned. Jesus. Åh, det var veldig fint å se på. Åh, ok, ok. Ja, så gjør du den stempegreia som ingen er noe glad i. Åh, den re... Oh my god! Der, da angriper vi litt. Tilbake. Jeg visste at den var der, men jeg hadde ikke noe... Åh, oh, tilbake, tilbake. Jeg visste at den var der, men det var ikke noe sammen her igjen. Ok, nå må jeg begynne å lære hvordan den bossen her funker. Nei, dette. Åh, du skal dø så hardt. Du bare vet ikke ennå. Nei, skjer ikke to ganger. Så da skal vi stempe. Hun gjør det vel bare når jeg er nærmere, tenker jeg. Ja, det gjør det! Ok, åh, shit, shit, tilbake, tilbake. Åh, jeg er frossen også, nå er jeg veldig tregg. Og så gjør jeg det angrepet der som har skadet så mye. Nei, jeg var for nærme. Åh, shit. Ok, hvor er det døde han? Der, jeg var på starten, ja. Kom igjen, slå, kom igjen, slå. Nei, ikke det der, ikke det der. Kom igjen, slå. Det er homing. Nei, det er den andre greia, ja. Hun har to sånne isangrep. Ok, men de der er over henne, og de andre er rundt da. Da kaster jeg, åh, jeg er så dum, jeg må rulle. De er rundt da. Nei, åh, det er det ikke. Åh, nei. Åh, herregud. Ok, hun har et angrep, og hun har kastet enda flere. Oi, hva er det som skjer nå? Drikk. Nei, oh my god, ok. Slutt. En god hit til, og du... Og jeg kan telle det. Oi, ja. Holy shit. Men vi blir bedre for hver gang, så dette skal vi fikse. Det er bare et spørsmål om tid. Nei, så bommet jeg, ok. Nei, hva skjer? Jeg må treffe mer. Du kan så åpne sin. Der! Ikke noe stemmen av for deg, bitch! Men nå er ikke jeg noe med stemmen av heller. Hold deg sånn der. Nei! Jeg fikk jo ikke gitt så mange hits. Men nå! Nå er det rask. Nå har jeg mistet halve livet. Nå blir det dritrask. Der, akkurat! Ja! Oh my god! Kom igjen. Hopp mot meg. Der! Ha! Ok, det angrepet der er så... Åh, nei! Åh, hun traff meg! Ok. Jeg kan klare dette her. Nei! Tre, Garden! Hjelp meg! Kom igjen! Du! Kom igjen! Ja! Oh my god! Mission complete! Holy crap! Åh nei, se på sommerfuglene. Ikke sant, det blir en ny boss nå. Åh, det ser litt sånn ut. Thank you. Nei, vent litt. Thank you. Wow.
Han ser på meg. A job well done. Ja, det stoppet av snø da. Oi! Tenkai. Tusen takk for at du fjernet vinteren. The man calling himself Kelly left for Mount Hiei, which lies... Ja, Kelly er siste boss. Det er i hvert fall det jeg tror kommer til å være den siste bossen. Oi, hva er dette for noe? Å, det er hans sin spirit. Ja, it seems you have some history with this place. Var det han? Hvem var det? fuck it. Så ja, det var Nick-spiller Nio, eller Samurai Souls. Og hvis du likte videoen, så setter jeg alltid pris på en like. Og hvis du har lyst til å... Hvis du vil at jeg skal spille et veldig spesifikt spill, så skriv det ned i kommentarfeltet, så skal jeg se hva jeg får gjort. Og hvis du vil se flere Nick-spiller, spillvideoer, eller bare alt annet nytt på den kanalen her, så er det bare å subscribe. But not gonna lie. Ha det vært kult. Så ja, da sier jeg bare tusen takk for at du så på. Og så snakkes vi igjen senere. Ha det.